God dagen. Hallo. Morgen. Her du står. Her står jeg. Ja. Fiske litt. Prøv litt da. Ja. Vi fisker litt i dag, ja. Ørret. Ørretten, ja. Jeg ser rett. Denne dagen hadde jeg gledet meg til i flere uker. Stå fra land og fiske i Mjøsa. Er ikke det litt galskap? Men man sier jo at det enkle ofte er det beste. Og det er jo kanskje sant. Et slik fiske krever i bunn og grunn det minimale utstyret. Kun ei stang, snelle, litt sene og en sluk. Da kommer du veldig langt, og du har faktisk en brukbar mulighet til å lykkes. Resten av oppskriften skal du få vite i denne filmen, så heng på! Yes, da har vi jo fisket litt. Ja. Og du hadde jo tøgg ganske fort da. Ja. Så det er jo helt maks. Men det hjelper ikke. Nei. Ikke sitt. Det er sånn det er. Mm. Ja. Men hva er det du fisker med egentlig da? Veldig ofte så bruker jeg en sluke fra Duo som heter ja. Metal Drag. Veldig god å kaste med. Mm. Og får fisk på nå. Ja. Og så har jeg byttet ut kroken bak med en hybridkrok. Ja. Jeg har gjort på de fleste jeg har. Det ser sånn ut. Ja. Dette ser giftig ut. Ja da, funker dette. Ja. Og oppsettet her, du har en sånn snappvirvel her. Ja, ja. Litt kraftig igjen i tilfelle stor fisk. Ja. Og sena, hva er det? Det er, nå kjører Sulfix ja. 131. Ja. 015. 015, ja. Vanligvis så bruker jeg litt tynnere, men det var dårlig utvalg nå. Ja, så da måtte det bli sånn. Mm. Og stanglengden? 13 fot, ja. Så får lange kast med den. Ja, og gram på... Det er 12-40 som jeg har. 12-40, ja. Ja. Det er kurant. Mm. Ja. Og så er det snelle som er... Er det 4000? 4000, ja. Ja, 4000, ja. Mm. Så da får du på litt sene. Håper litt sene. Ja. Ja, men det er helt maks det der. Mm. Det bør ikke være verre enn det. Nei, ja. Så har du jo... Ser du, det går mye blått og litt rosa her og... Ja da. Litt lilla og mye av det her. Mm. Ja. Så, og sånn som vanlig møresil, for eksempel, møresil, det er en klassiker, Jensen, Pirken. Ja. Dette er en sånn vibra... Ja. Ja. Mm. Den går så, veldig djupt. Djupt, ja. Mm. Så går den veldig... Ja, vibrerer veldig. Vibrerer veldig. Kjenner du tanktuppen da? Ja. Ja. Her har du noe spennende. Det er en G-fix. Den G-fix, går ja. Veldig, veldig djupt og ja. Vibrerer også bra. Ja. Ja, men det er jo spennende. Så ta noen kast til da. Gjør det. Ja, satser på at det nå høgler til. Nå skjer det. Ja. Det er jo... Oppe i Rendalen nå, så skal de jo ha det. Skal de ha det, ja? Ja. Ja, nå! Ja da! Der er den. Det er en liten en. Ja, ja. Men fisk er fisk. Ta på en Duo Press Metal. Det skal ikke så store mjøsretten til, før det blir veldig morsomt. Nei, det er sant.
Ja, det vakkert. Som litt klønnete da, med lang stang. Nå skal jeg hove ja, alene. Ja, det lang hoving, ja. Nei. Da går det sånn. Ja. Men det en del av gamen, da. Ja, ja. Ja. Hadde det vært en større, så hadde det ikke vært like blitt nå. Nei. Hvor ofte det du får fisk og sånn, da? Det varierer jo veldig, men du heldig, så kan du få fisk nesten hver tur. Ja. Ellers så, det lengste som det har gått mellom hver gang, da, er fem turer. Fem turer, ja. Ja, for min del. Og det jo fort da 20-25 timer, da. Ja. Det går litt opp og ned. Ja. Men det var jo noen dager du har helt insane dager, da. Ja. Ja. Hadde jo for ikke veldig lenge siden jeg drømmetreff, for å si det sånn. Ja. Sånn er det da fikk jeg fem fisker som jeg fikk opp, fra 8 om morgenen til klokka 12. Ja. Og så var det to som jeg mistet, da, som satt på. Det var til sammen 16,5 kilo. Ja, tenk deg da. Største på 6,3, og 5,5, 2,2, 1,4 og 1,1. Det er jo helt magisk, da. Pudding fra land, det... Det er kult. Det er bare å si gratulerer. Jo, takk. Det er vakkert. Ja. Ja. Og da var det sånn at du fisket med ulike sluker, og du bestemte å få teste litt. Ja, da tenkte jeg, nå skal jeg... Da bytte jeg krok så fort jeg fikk fisk. Og så gjorde jeg det helt til jeg fikk den fjerde fisken, og det var jo den på 6,3. Ja. Og da bytte jeg ikke lenger, da satt jeg på. Men det som var litt morsomt da, det var at da jeg fikk den, så ble det jo rimelig glad. Så jeg drev og filmet litt og litt sånn da. Mm. Og så ringte jo selvfølgelig en del folk. Ja. Så det gikk jeg i god stund da, før jeg begynte å fiske at. Ja. Men da på første kastet da, fikk jeg den på 5,5. Rått. Så det var jo drømmene. Ja, da treffer man på. Ja. Fisken vil ha alt, og det bare er skikkelig aggressiv fisk. Det skal vel mye til for at jeg opplevde det en gang til. Ja, det er rått. Mm. Ja. Hvor lenge har du drivet med å ta fiske her da? Nei, sånn stangfisk fra land på Mjøsa, det begynte med nå i november. Mm. Så jeg har ikke drevet så lenge. Nei. Men jeg har jo teamene mine likevel, ja. Hvor ofte fisker du? Nå i vinter da, så da var det mest på helg. Ja. Men jeg har vært i veggen hver helg da. Ja. Men nå som siste to måneder nå, så har jeg også vært i veien etter jobb da. Ja. På kvelden. Ja. Og har fått da. Ja. Nei, det er kult. Så jeg tipper jeg har fått, siden jeg begynte, så har jeg vel sikkert fått 20-25 røtter da. Pent det. Ja da. Det er anstendig. Det er morsomt det. Ja. Det er jo, jeg synes jo at det er et veldig fint fiske da. Det er jo veldig enkelt. Det er som sier, du kan bare ta en 2 timers økt og det er fint å bare komme seg ut og nyte livet her da. Det er det. Det er jo kjempefine omgivelser og stille og fredfullt og absolutt. Veldig enkelt og litt sånn som du snakket om i sted, fått utstyr. Du trenger bare en stang, snelle og noen sene og et par sluker. Så er det håp for alle, egentlig. Det er det. Ja, det er spennende. Hjemmebakst. Her blir det noen fisk, ja. Det er dårlig. Det er dårlig. Høgger vel på snart, vei. Tidlig ennå. Ja, det er det der. Det er lenge igjen av dagen. Fin dag. Ja. Det er litt viktigste, bare å komme seg ut og kose seg. Kose seg litt. Ja. Påske og ja. Slutspill, da. Slutspill, ja.
Og det det viktigste spørsmålet. Har Storhamar bøtta med hjem i dag? Yes. Nei, i år? Det gjør det. Sikkert. Ja. Men du sa du hadde en læremester. Ja, Christian der. Ja, han ikke lenger unna enn der. Der han. Ja. Ja. Eleven overgått læremesteren. Ja. Sånn er det. Ja. Men du var tidlig på med fiske her, med stang for land. Ja, begynte i desember 2019. Ja. Det var vel en av de første da, i hvert fall på denne siden av Mjøsa. Ja. Ja, det er gøy. Det er gøy. Ja. Det, er gøy. Det var litt tilfeldig, det kjedsomme, kjedelige selskaper hjemme og sånn. Og så hadde jeg erfaring fra Storsjøen og vinterfiske og fått en del der. Da dro jeg ned og bare for moros skyld hadde ikke noen forventninger. Og andre kastet så satt jeg en 2 kilo også. Ja, tenkte jeg det. Og da, da var det hekta. I løpet av 2 timer da, så dro jeg opp 7 stykker. Så det var mellom 1,5 og 2,5 kilo. Så det var spesielt. Ja. Og etter det så har det egentlig vært populært ja. Å fiske langs land. Ja, det er kjempegøy. Spredde seg fort da. Gjorde det. Rykten gikk. Hvordan, du pratet litt om at du lagde egne sluker og sånn også, eller wobbler det? Ja, jeg innledde en førtebu. Ja. Hvordan, hvordan kom interessen for det? Det var vel litt tilfeldig det også, som mye annet, men jeg var på en av mine første lakseturer i Namsen, og fikk øya opp for wobblerfiske. Mm. Jeg tenkte at, fader og land, galskap, folk betaler 350 kroner for en wobbler. Ja. Og så prøvde jeg det, og jeg så jo at det var noe helt annet enn masseprodusert utstyr. Ja. Og så så jeg også etter hvert at det var jo et helt eget liv, en egen verden på Facebook. Mm. Og fikk lyst til å prøve det selv, så jeg kjøpte litt fra forskjellige produsenter og prøvde å og så på, og så gikk jeg til steget og isolerte meg et rom og bygde en førtebu for å begynne å lage wobblere. Så nå har vi holdt på med det i halvannet år da, så det er gøy. Ja, det er gøy. Ja, det er fantastisk. Det er både til dorging og laksefiske og ørretfiske og ja. Forskjellige. Ja. Ja, det er helt maks. Ja, får man si. Ja. Det er gøy. Har jeg fisk? Ja, det har jeg. Hæ? Nå må du komme og holde. Artig. Den er litt penere også. Helsik også. Oi. Bifangst. Ja, bifangst. Nei, det gikk kroken nå, faen. Hæ? Kroken? Får du tak i den? Nei. Ja, den var svær, ja. Da gikk det 200 kroner. Og en våt sko. Og en våt sko. Ja. Ja, ja. Stang ut igjen. Ja. Det er kritisk fase, denne HV-seansen, altså. Ja, hvilke plasser er det du ser etter da, når du leiter opp plasser i Mjøsa? Nei, jeg ser litt på dybdekart og prøver å finne plasser som jeg ser det er djupt ned i land da. Ja. Så liten sjanse for å sette seg fast. Og ja. Hva er det som er djupt da? Nei, det bør i alle fall være 10 meter, synes jeg. Ja. I, og da stuper det ganske fort ned til 10 meter. Ja. Ja. Så jeg rett og slett bruker sjøkarta og se etter dybdene. Ja. Så kan man finne noen good spots. Ja, ja. Og ørret det får du over hele Mjøsa hvis ja. Du prøver. Ja. Jeg har fått fisk alle plasser jeg har vært mer enn 2 ganger. Ja, tenkte jeg det. Så det handler om å komme seg ut og prøve å finne de dybdene og så fiske. Ja. Ja, det er det. Og ikke gi opp. Nei, det er sant. Tålmodighet er det viktigste. Fordi, hvor lenge står du på en plass? Jeg er jo spesielt interessert, da. Ja. Men jeg kan glatt stå i 7-8 timer i et strekk. Ja, ja. Ja, men
Da det bare å kjøre på egentlig. Lenger også. Så det noen timer som ligger bak. Mange timer, mange timer. Så ikke gi opp selv om du ikke fikk fisk på første tur. Det bare å komme seg til å fiske, fiske, fiske. Absolutt. Mjøsa full av ørret. Å ja, Mjøsa stinn av ørret. Før vi dro hjem tittet vi litt på kart og bestemte oss for å prøve en ny plass dagen etter. Og jaggu så smalt det på. To ørretter ble veid inn på 2,4 kilo. Nydelige eksemplarer som fikk svømme videre. Nå for tiden det en god ørretstamme i Mjøsa, og du finner den overalt. Fra Minnestrykken og helt opp til Lillehammer, Hamar som Gjøvik. Et skikkelig flott og behagelig fiske som virkelig kan anbefales. Men husk, overfiske kan føre til dårlige tider. Så vi må høste fornuftig og ha respekt for dette. Om det nybegynner som fisker i Mjøsa, det greit å vite at minstemål for ørreten 50 cm. Shit, fisk. Deilig.